Dette er utsiktspunktet der vi er på ferie. Jeg orker ikke å ta bildet lenger ned der det egentlig er utsiktspunktet, for der henger det bare søppel i trærne. Ha det! Morgen, Frode. Siste dag. Ferien nå. Ja, siste dag på... Vi glemte å ta bilder første dagen. Ja. Og ja, det her har vært et paradis, synes jeg. Det her er altså fordi de ikke hadde handicaprom med hjelpere, så vi hadde to sånne rom. Her er soverom. Med kjøkkenavdeling. Og dusjbad i ett. Og så har vi leid den hos et firma i Spania. Det andre rommet, så har vi kun suttet og sett på film og spist frokost om morgenen. Jeg og Nevald har sovet på den. Så vi har lagd om til sovesofa som de sa ikke var på rommene. Så det fiksa vi. God ferie er slutt. God ferie er slutt.